Lukas 22:43 finns svartan fram kvalt. Det är hårt inne. Lukas 22:43. And when they had blindfolded him, they struck him on the face. Alla dessa setningen här, struck him on the face, då slog han i anlitet. And asked him, saying, prophesy, who is it that smote thee? Satan skal lortja Viktor. Tor kasta og klæi yver han og spurtu, profetera, hvor vært har vi slått. Og slå han manklar. Satan skal lortja tal. Og tor buntu fyrir egin i honom og spurtu han og sattu, profetera, hvor vært har som slått. Helvetes lort. Bokstavlig seg. Det er det man må kalla tingene det som det er. Gamla danska bibelen. Og de kastet et klede over ham og slåge ham i ansiktet. Stendur her. Struck him in the face, slåge ham i ansiktet. Lukas 22:44 og i Luthers bibel. Verdeckten ihn und schlugen ihn ins Ansicht. Schlugen ihn ins Ansicht. Slå han i ansiktet. Føreska King James, og tar det bunte for egin i honom, slå tar han og anlite. Og spurte han, siande, profetera, hvor det som slå til? Hvert år, alt rætt. Du kunne være færen atter til ta rødt og teksten her og tog herfra. Da jeg kommet til samme urslit. Just samme urslit. Ja, men jeg har tog rett av teksten. År for i år. Og prøva det av, og rettlise, og ditten, datten. Rettlise bæra for, lust etter enskare opplesing, her som jeg har spalt fyllare av, her som jeg har fyllt vi, steggatna kvars vers, stegga, og etterkanna. Og en gav rattleser i havnu veri. Ofta han gjør teksten. Ofta han. Og jeg tror jeg kvann det. Og jeg tror meg som det er inn. Kvoi? Tog vi elska Guds år. Og jeg hette perversioner av Guds år. Det hva det gjør. Ja, jeg hette Bibelen av Dale Viktor. Der er sataniske perversioner av Guds høyla i året til helvetes for lorsten.